Alexander, komm! Alexander! Hat er schon alt? Man kann ihn nicht verlieren. Muss er lobe, gjøre alt, Nika. Er leifere. Men barn er leifere. Men det er ingen barn. Hvis det virkelig ingenting din kan gjøre. Dessverre, vi må bare håpe at det faller av. Dr. Levine hadde funnet en amme. Hun trenger sårt denne stillingen. Jeg skal på inn. Fantastisk. Alle de her hårene, når forsvinner de? De forsvinner aldri. Hun skal aldri nærmere fønstret enn det. Forstått? Jeg forstår. Hun har oss. Jeg elsker deg. Gnifte! La dem bare. Om jeg bare hadde vært like pen som deg. Man tror jo, når man er ung, at skønheden, den er selve livet. Men hvad er skønheden egentlig? Ce qui m'a amené ici dans cette belle salle, plein d'idées extraordinaires.